Gro Dahle leser to dikt uten titel. Det er ikke alltid like lett å være pave, sier paven. Han gjemmer seg under bordet og roper hunden til seg. Der sitter han til det er mørkt, og alle har sluttet å lete. Når alt er stille i Vatikanet, kryper han fram fra under duken og gir hunden rent vann i skålen. Så spiser han bokstavkjeks ved vinduet.